Hei og velkommen til en ny sending her fra Hovegård i Homborsund. Vi skal snakke litt om nåde her i studio i dag. Jeg skal begynne å lese litt fra Judasbrevet kapittel 1, vers 3. Dere kjære, samtidig med at jeg var meget opptatt med å skrive til dere om vår felles frelse, fant jeg det nødvendig å skrive til dere for å formane dere til å stride alvorlig for den tro som en gang for alle ble overgitt til de hellige. For noen mennesker har sneket seg ubemerket inn, slike som for lenge siden ble oppskrevet til denne dommen. De er ugudelige som forventer Guds nåde til løsaktighet og fornekter den eneste Herre Gud og vår Herre Jesus Kristus. Det står her at mange forventer Guds nåde til løsaktighet. Og det er mange som kaller seg kristne da, som tror at nåden er bare et filter for en Guds øyne som dekker for synd. Men utifra det vi leser her, så ser vi at nåden er noe mer. Og hva tenker dere for noen når dere hører ordet nåde? Nei, det første jeg tenkte, det var jo det at ja, det samme som sannsynligvis de fleste andre også tenker. At det er en gave som vi har fått av Gud, som ikke vi har fortjent. Og det er det jo også da, men det er jo veldig mye mer. Og det jeg tenkte litt på er at det var jo det som ga oss muligheten til å kunne omvende oss. Begynne å tro på han og leve for han. For å slippe at vi skulle gå fortapt. Men jeg har lyst til å lese Johannes 3,16. For så har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Så når vi ser her, så ser vi jo det at det er noe vi må gjøre selv også. For vi må faktisk være villige til å tro på han, og gjøre det som følger med det å tro på han. Ja, det er jo mange som roper Guds ubetinget nåde i dag. Men hva tenker du om det? Er det noen betingelse i den orden her? Ja, det er jo som Lilian sier her, at du må være villig til å tro på han. Og når vi ser gjennom Bibelen og historien her, hva er tro for noe? Så er ikke tro bare en tanke eller en følelse, men tro er en utgitt nåde i ditt hjerte, kan vi lese om i Efeserbrevet kapittel 2. At tro gjør at vi handler på Guds ord. Jakob sier jo som sagt at tro uten handling er en død tro. Så troa i etter evangeliet er jo livsviktig. Og det er jo dette han snakker om her, at for så høyt har Gud elsket verden, altså det er en kjærlighet fra Gud. Han elsker oss så høyt, han elsker verden så høyt, at han sendte sin egen sønn i døden for vår skyld. Sånn at når vi tror på han, omvender oss og tror på han, så har vi mulighet til å få evig liv. Det er jo dette han snakker om. Og du ser den karakteren da, som for å motta denne nåden, så begynner jo dette her med overbærenhet og tilgivelse. Så Gud sendte sin sønn for at vi skulle få tilgivelse for våre synder. Og vi kan jo ta den beretningen om hun der som bare grep i hor, ikke sant? Mm. Og Jesus sier jo til hun, heller ikke jeg for det, men jeg går bort ikke og synder ikke mer. Så vi kan ikke fortsette å synde når vi har opplevd hans nåde. Og jeg skal prøve å forklare litt akkurat dette her. Når vi har fått hans nåde inn i vår liv, så vil du ikke synde lenger. Du klarer ikke å synde. Det er ikke det som er målet ditt. Målet ditt er å leve for han og bli oppreist av han. For når vi har opplevd Guds form for kjærlighet, det kan jeg bare ta fra mitt eget liv. Hvordan jeg opplevde Guds nåde inn i mitt liv. For jeg levde sterkt med Gud i mange år, og så falt jeg bort ifra Gud og begynte å drikke alkohol og begynte å leve i synd med mitt liv. Og den hellige ånd og Guds liv, det forsvant bort ifra meg. Men for ca. 3,5 år siden nå, så møtte jeg Gud på nytt igjen. Og det kom til det punkt i livet mitt hvor jeg så bare et mørke, jeg så bare et tomt rom, hva skal jeg gjøre videre? Alt bare forsvant ifra meg, alt bare ble ødelagt i livet mitt, i omstendighetene mine. Så jeg skjønte ikke hva jeg skulle gjøre, jeg hadde ikke noen muligheter, jeg hadde et håp om at kanskje, om Gud ville røre meg på nytt. Så jeg ringte til en gammel leder som har vært leder for meg i mange år, og ba han være med og be for meg om at Gud kunne røre meg på nytt. Og han svarte meg og sa at han var opptatt i kveld, men om jeg kunne komme i morgen. Og da tenkte jeg meg selv, ja, det spiller jo ikke noen rolle. Jeg har gått i så lang tid nå, som jeg venter en dag til, spiller jo ikke noen rolle. Men du ser når Gud ser et sønderbrutt hjerte, for det står det at hans øyne farer over jorden for kraftig støtte de som har et hjerte som er ett med hans. Så hvis hjertet ditt er overgitt til han og ønsker han, så vil Gud berøre livet vårt. Og dette var det jeg opplevde i bilen da. Jeg satt i en bil helt alene. Etter å ha lagt på med han, så kom Guds nåde og Guds kraft ned i bilen.
Og når jeg satt i den bilen her, så første Gud sa til meg, som vi sitter og prater nå, så sa han, Stig, i dag skal jeg reise deg opp igjen, sa han. Og det første jeg svarte med var, men hva med alle vennene mine? For jeg hadde ikke noen venner som levde dette livet. Så sier han til meg, hva kan et menneske gjøre deg, Stig? I det øyeblikket der, så tok han bort all trang på alkohol. Han tok bort all menneskefrykt. Han tok bort alt mørke. Han vasket meg ren i sitt dyrebare blod. Han hadde dødd for min skyld, og han hadde bært all min synd. Så renset han dette bort ifra meg. Og når hans kjærlighet kom inn og møtte mitt hjerte, så forvandlet det hele mitt liv. For blikket mitt, hjertet mitt, alt ble festet på Jesus Kristus. Og jeg sa, Jesus, jeg vil ha mer av dette livet. Ikke bare en forvandling der og da, men jeg ønsker å leve dette livet for deg, Jesus, i din nåde, i din kraft. Skal jeg lese hva Paulus, hvordan han forklarer hvordan han ble oppreist i nåden. Han sier det i 1. Korinterbrev 15, så sier han i vers 9. For jeg er den ringeste av apostlene, og jeg er ikke verd å bli kalt apostel, for jeg har forfulgt Guds menighet. Men ved Guds nåde er jeg det jeg er, og hans nåde mot meg har ikke vært forgjeves. Så Paulus hadde dette her at han møtte ikke bare Jesus på Damaskusveien, og så var han ferdig med Jesus. Nei, men hans nåde hadde ikke vært forgjeves. Han hadde opplevd noe. Men jeg har arbeidet enda mer enn de alle, sier han. Likevel ikke jeg. Men Guds nåde som er med meg. Altså, nåden var det som hadde arbeidet i Paulus sitt liv, slik at han hadde kunnet blitt lik Kristus. Slik at hans karakter hadde blitt endret. Og dette var det som jeg opplevde i mitt liv. Jeg skal ta noen flere eksempler her på. Vi skal gå til Titus brev. Og der snakker Paulus om i vers kapittel 2 og vers 11. For Guds frelsende nåde til alle mennesker er åpenbart, sier han. Og du ser dette som du leser fra begynnelsen, Daniel. Den frelsende nåden var ikke en løsaktig, løsluppen nåde. Det er forskjell på disse nådene her. Det er en løsluppen nåde, men det er jo en frelsende nåde. Og jeg prater i dag, vi prater i dag om den nåden som er kraft i seg til å frelse, ikke den kraften som lever i lovløshet, eller i løsluppenhet, eller i synd. Men vi snakker om den nåden som har kraft til å frelse. For denne nåden oppdrar oss for at vi skal fornekte ugudelighet og verdslige lyster. Og leve edruelig, rettferdig og gudfryktig. Så her forklarer han at denne frelsende nåden som oppdrar oss, den fornekter ugudelighet og verdslige lyster. La meg ta et eksempel i mitt liv. Hvordan vi hadde, når vi startet opp sånn en bibelgruppe etter når Gud møtte meg. Og da kom en som kom inn og delte noe med oss der i den gruppa. Og da sier han at han så ikke på TV. Og det var som det gikk en pil inn i mitt hjerte. For Guds frelsende nåde hadde møtt mitt liv. Og denne pila gikk inn i mitt hjerte, og så sier han, Stig,
ser du på TV? Og jeg måtte være ærlig med meg selv og si ja. Jeg har vel aldri sett så mye på TV som etter at jeg har falt vekk fra Gud. Vi har, tror meg, Lilian, vi har sett Alta-serier. Jeg tror ikke det er en serie som ikke vi hadde sett på Netflix eller på alle disse tingene. Og dette brukte vi mye tid på. Men jeg tenkte med meg en gang, Gud. Og det ble en sønderbrutthet i mitt hjerte, for Gud, jeg vil jo leve Gud fryktig. Men jeg vet ikke hvordan jeg skal klare å kutte dette av. Og så tenkte jeg på Lilian, så tenkte jeg, hvordan skal jeg få Lilian til å kutte av TV som har vært sånn en stor del av livet vårt? Alt jeg kunne var å overgi meg til Gud og si, Gud, jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre det, men jeg ber deg hjelp meg til å få kutte av disse verdslige lystene, den ugudeligheten som fyller mitt liv. For det vi så på, det var jo mord, og det var hor, og det var seksuell umoral, det var alt dette som fyller vårt sinn. Og han sier jo her at hvis vi lever i nåden, så må vi fornekte dette. Det må stoppes. Og dette er en karakter som kommer av nåden. Dette er det som gjør at vi virker og vil å gjøre til hans gode velbehag. Så dette er nåden som reiser deg opp i, ja, Kristus. I Kristus. Og her må du ta et valg og faktisk rydde den veien. Ja, og det er det Lilian jo leser her. For så etter Gud elsket verden og ga sin sønn den enbåren, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Så her vil vi få evig liv, hvis vi tror på ham. Og tro har gjerning i seg, sier Jakob. Tro uten gjerning er en død tro. Og så ser du videre her, etter vi har kuttet av det verslige lystene og gudlighet, så forventer han jo noe annet av oss. Han reiser oss opp til å leve udruelig, rettferdig og gudfryktig. Så dette blir jo karakteren i våre liv. Dette vi ser i dag, så ser vi jo det at det er en fallgruve her. For enten så blir vi kalt for lovisk hvis vi ønsker å følge hans ord. Mange vil kanskje si at jeg er lovisk for jeg kutter av TV-en og ikke ser på TV. Nei, det er ikke lovisk. Det er nåden som har reist meg opp til hans vilje. Men mange vil si at jeg er lovisk, og at det er feil å være lovisk, at vi må... Men Gud gjør dette for den som har møtt nåden. Og den som er blitt født på ny, så er det samme nåde i mitt liv som i ditt liv. Der finnes jo ikke en frelsende nåde som er annerledes for noen av oss. Vi har jo den samme frelsende nåden alle sammen. Så den nåden vil rense bort disse tingene i vår liv, sånn at vi lever rettferdig og gudfryktig for Gud. Og det er her livet begynner å bli spennende. For her begynner vi å se hvordan Gud reiser oss opp til å virke og ville for hans gode vilje. Og mange da tenker at kristenlivet er basert på tegn under mirakler. At nåden er at vi skal bli helbredet for våre sykdommer. Jeg tror den er kraftig sett å holde oss borte fra oss. For jeg tror når vi gjør rettferdighet. Og lever i lyset med livet. Og lever i lyset. For du skjønner, hvordan hvis lyset er der, kan mørket komme inn i lyset? Ikke hvis ikke vi tillater det. Men når lyset kom inn i mørket, så har det kraftig sett å forvandle oss. Og du ser, Jesus gikk jo gjennom hele alle evangeliene. Vi ser hvordan han helbreder alle syke. Og hvordan han satt disse fri. Han ønsker at vi skal leve i frihet. Men vi kan ikke leve i frihet hvis ikke vi er i hans nåde. Og du ser her, Guds frelsende nåde til alle mennesker er åpenbart. Så da finnes ikke noen frelsens nåde enn akkurat dette. Det er dette det dreier seg om. Det har en karakter. Og mange i dag så vil si at jeg tenker sånn at vi kan ikke skille frelse fra hellighet. Hellighet er resultatet av frelse. Det samme er det med nåden. For at vi er frelst av nåde. Nåden er ikke motsetninger til hellighet og renhet, men hellighet og renhet er resultatet av nåde. For du ser hvordan han reiser oss opp til å kutte av verslige lyster og ugudelighet, og leve i edruelighet. Ja, for det står jo faktisk det at uten helliggjørelse skal ingen se Gud. Nei, sant. La oss ta de versene også. For det står faktisk om i Hebreerbrevet kapittel 12. Og la oss da lese fra vers 12 i Hebreerne 12. Derfor styrk de slappe hendene og de matte knærne. Gjør stien rett for føttene deres. Slik at det halte ikke skal gå ut av ledd, men heller bli lekt. Altså, gjør stien rett. Hvordan kan du gjøre stien rett? Du må være i den frelsende nåden. Vi må lære oss å bli oppdratt i nåden i Kristus Jesus, slik at hans frukt, hans karakter, blir virksom i oss. Jag etter fred med alle mennesker, og etter hellighet, uten skal ingen se Herren.
Vær på vakt så ikke noen kommer bort fra Guds nåde. For at ikke noe bitterhetens rot skal vokse opp og gjøre skade, så mange blir smittet av den. Og bitterhetens rot, hva er bitterhetens rot? Hva tenker vi på som bitterhet? For vi kan ikke leve med bitterhet samtidig som vi lever i Guds nåde, viser han her. Nåden gjør at bitterhet ikke får innpass i våre liv. Og jeg tenker på som bitterhet, tenker jeg på vrede, på sinne, misunnelser, selv med lidenhet, søke sitt eget, være opptatt av seg selv, sånn at ikke vi holder hans sine bud. Men sinne, tenker du på sånn en liten ting som en som plager deg på jobben, kanskje at du går og murer på dette her? Ja. For Jakob sier det at vrede fører ikke til Guds rettferdighet, som du ser her, at denne nåden oppdrar oss i rettferdighet. Så hvis ikke vi lever i rettferdighet, hvis sinne preger oss, vrede, så gjør vi ikke det som er rett for Gud. Og her, det gjør at vi faller ut av nåden, at bitterheten kommer inn. At vi blir sinte og irritert, at vi søker vårt eget for at vi skal bli sett, at vi skal bli hørt, at vi skal bli forstått. Jeg tror noe av det største problemet i våre liv i dag, det er ekteskapet for eksempel. Ekteskapet er kalt til å være en hellig pakt som vi inngår med hverandre, inntil døden skiller oss ad. Dette er jo faktisk noe av det som meg og Lilian har opplevd mye i vårt liv, at ekteskapet ikke har fungert. Vi har sett i etterkant nå, og begynnelsen på vårt ekteskap begynte jo ikke med Guds ord. Med Guds sannhet at vi levde rett for Gud. Vi ble samboere. Vi fikk barn før ekteskapet. Men vi gifta oss etter hvert, og vi trodde at alt var greit. Men vi begynte med synd i livet vårt, for det er ikke etter Guds vilje. Men det er veldig få som tør å prate om disse tingene i dag, og vil prate om dette i dag. Men dette er faktisk også ting som gjør at vi faller ut av nåden, at Guds liv forsvinner bort ifra oss. Og vi har lært etter disse siste 3 årene, tenker jeg, som vi virkelig har lært å kunne prøve å jobbe sammen og få Guds ord til å bli virksomt i våre liv. Men det som må til i livet vårt, det er jo ydmykelse. Og jeg glemmer ikke selv, for det at når jeg kom tilbake til Gud, for dette var det første Gud begynte å undervise meg om hvordan jeg skulle behandle min kone. Hva Bibelen sier om dette, det var det første han begynte med. Og det står i Efeserbrevet at vi skal elske vår kone som vår egen kropp. Og dette slo bare ned i meg. Og det var forferdelig vondt, for jeg tenkte på meg selv, hvordan skal jeg klare dette, Gud? Dette var jo kommet til et punkt i mitt liv hvor jeg ikke klarte å få dette til. For det jeg prøver å forklare her med nåden, det er ikke noe som vi prøver å fortelle og gjøre så godt vi kan. For det vil bli som kardemommeloven, at vi gjør så godt vi kan, så er vi rettferdige av det. Men det er jo ikke sånn vi er rettferdige for Gud. Vi er rettferdige når Guds ånd og Guds liv oppdrar oss til å gjøre det han vil, og med hans kraft. Og det var dette jeg kom til i mitt liv da, at jeg skulle elske min kone som min egen kropp. Og jeg husker at tårene begynte å renne ned kinnene mine. Og jeg sa, Gud, jeg vet ikke hvordan jeg skal klare å få dette til. Jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre det.
men jeg ber deg om at du hjelper meg sånn at jeg skal kunne klare å elske henne sånn som du har tenkt meg til å elske henne. Og jeg husker det som skjedde da, det var det at Gud førte meg inn i noen prøvelser. Hvor jeg måtte vise nåde. Den form for kjærlighet som Gud hadde vist meg. Han hadde tilgitt meg all synd, han hadde renset meg. Sånn måtte jeg være overfor min kone. Jeg måtte tilgi, jeg måtte velsigne, jeg måtte gjøre det gode mot henne. Jeg måtte vise den karakteren Gud hadde vist meg. Overbærenhet. Ja. Så denne nåden har en karakter av overbærenhet og tilgivelse. Så hvis ikke dette virker i oss, hvordan kan vi da si at vi vandrer i nåden? Vi vandrer ikke i nåden. For nåden har denne karakteren i seg. Vi kan for eksempel ta det, la oss ta det i Korinterbrevet. I 1. Korinterbrev 13. Dette her prater han om Guds form for kjærlighet. Og han sier at kjærligheten er tålmodig. Den er vennlig. Kjærligheten er ikke misunnelig. Kjærligheten skryter ikke. Er ikke oppblåst. Jeg kan si i dag, og jeg mener det hele mitt hjerte, hvis ikke dette er frukten i livet ditt, så har du heller ikke Guds nåde i ditt hjerte. For denne nåden reiser deg opp til dette. Det er her det begynner ikke til å gjøre tegn under og mirakler. Ikke til å helbrede syke eller vekke opp døde, men til å bli forvandlet, til å leve hans form for kjærlighet. Den oppfører seg umoralsk. Han søker ikke sitt eget. Han lar seg ikke bli opphisset. Tenker ikke ut noe ondt. Den gleder seg ikke over urett, men gleder seg i sannhet. Guds ord er sannhet. Den tåler alt, tror alt og håper alt. Og utholder alt. Kjærligheten faller aldri bort. Men om det er profetiske gaver, skal det til slutt. Om det er tunger, skal det opphøre. Om det er kunnskap, skal det bli borte. Og her ser vi igjen at disse nådegavene, disse gavene som vi jager og higer etter, dette vil forsvinne. Men dette jeg prater om her, dette vil aldri forsvinne. For det er Guds karakter, og det er Guds liv. Og dette må inn i oss. Og her har vi og Lilian kunne fått lov til å oppleve og kunne samarbeide i ekteskapet og gå en helt ny vei enn det vi noen ganger har gått før. For det står det at mannen skal elske henne. Men hun skal jo underordne seg mannen. Og her, hvis det sinner for eksempel, her er det jo fort å bli stridigheter i dagens samfunn i dag. Hvor alle jagere skal ha sin egen vei, og spesielt damene, de skal jo liksom være over mannen i dag. Men det er ikke sånn det fungerer gjennom Guds ord. Og der hadde du tenkt på dette som stod i Korinterbrevet som du leste i sted. Hva var det du leste for noen av de versene? Jeg leste i 2. Korinter, kapittel 12, vers 9. Min nåde er nok for deg, for min kraft blir fullendt i svakhet. Derfor vil jeg mest av alt rose meg av min svakhet, for at Kristi kraft kan ha rom hos meg. Derfor gleder jeg meg midt i min svakhet, i mishandling, i nød, i forfølgelser, og angst for Kristi skyld. For når jeg er svak, da er jeg sterk. Ja. Og det er litt fascinerende å se disse ordene da. Hvor han sier det at han gleder seg midt i denne svagheten. I mishandling, i nød, i forfølgelse, i angst for Kristi skyld. Og det er jo det samme vi må gjøre for hans ords skyld. Vi må ikke forvrenge hans ord, men vi må leve faktisk i det samme i ordet. Altså når Bibelen sier at jeg skal elske min kone som min egen kropp, selv om det gjør at jeg må gi avkall på mitt eget, for hans sitt ords skyld. Selv om jeg har lyst til å ha min rett og min vei i alle ting, og ikke gjøre det gode kanskje, fordi at hun har gjort meg noe vondt, så er det alligevel min jobb å gjøre det gode. Det samme er det med Lilian. Hvis hun er irritert, hvis hun er sint for det at noe jeg gjør, så blir det jo akkurat det samme. Hun er nødt til å kutte dette av. For at nåden skal virke i oss. For at nåden skal bli fullkommen i oss. Hans kraft. Ja, det var det vi rakk for denne gang. Hvis du vil høre mer, ser vi tilbake neste uke. Du vil også finne oss på Facebook og YouTube. Takk for at du var med, og takk for at du ser på. My chains are gone. I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, his mercy reigns, unending love.
Amazing grace, my chains are